Har du noen ganger lurt på om det går an å lage egne krystaller? Vet du hva? Det gjør det faktisk, og det er akkurat det vi skal gjøre i dag. Vi skal nemlig lage krystaller av sukker, og det gøye med disse krystallene er at vi kan faktisk spise dem etterpå. Til dette eksperimentet så trenger du 1 dl vann, 3 dl sukker, en skjele og 2 glass, bestikk og en tallerken, noe å røre med som tåler varme, en pinne og en klype. I tillegg så har jeg lyst til at mine krystaller skal bli lilla, så jeg har med litt lilla på nyttefarge. Men krystallene de blir faktisk akkurat like fine uten. Så, jeg tenker vi begynner. Først så heller jeg sukker og vann oppi her, og setter komfyren på middels varme. Så, da var det bare å røre. Denne blandingen den blir kjempevarm, så her er det viktig å få hjelp av en voksen. Det er viktig at vi rører godt og passer på at ikke blandingen begynner å koke, fordi at da kommer alt vannet til å fordampe. Da har jeg rørt i ca. 10 minutter, så jeg tenker det er på tide å sjekke om sukkeret har blitt skikkelig rørt inn. Her ser jeg faktisk ingen sukkerkorn, bare luftbobler, så da er det på tide å sette den litt til sides. Siden blandingen er klar, så kan jeg ta i litt konditorfarge. Nå har jeg funnet frem pinnen, og nå skal jeg dyppe denne pinnen opp i sukkerlaken, og så skal jeg rulle den i litt sukker. Sukkerkornene de fungerer som frø som krystallene kan få vokse fra etterpå, så jeg passer på å dekke den skikkelig godt i sukker. Sånn, da tenker jeg at pinnen min er klar, og skal få ligge og tørke en liten stund. Da er vi klare for neste steg, så nå skal blandingen få gå over i glasset. Dette kan bli litt klissete, så her er det lurt å få hjelp av en voksen. Nå skal vi senke pinnen ned i glasset, og da må vi passe på at pinnen er ca. 1,5-2 cm fra bunnen på glasset, og at den står ca. midt i glasset. Da var den første delen av eksperimentet ferdig, så nå skal blandingen få stå i ro og hvile helt til i morgen. Da har det gått en hel dag, og nå er vi klare for å ta ut krystallen. Først så må jeg sprekke rundt kanten på krystallen, for det der har det faktisk krystallisert seg på overflaten. Så flytter jeg den forsiktig over i det andre glasset her, og her skal den få lov til å stå og tørke i ca. en halvtime. Da var krystallen min ferdig. Se så fin og glitrende den ble. Den ble ikke så lilla, men fin ble den. Men hvorfor skjer dette her da? Hvorfor får vi sånne krystaller på pinnen? Jo, det skal jeg fortelle deg. Når vi blander sukker i vann, så løser sukkermolekylene seg opp i blandingen. Og når vi da varmer blandingen, sånn som vi gjorde, så blir det plass til enda flere sukkermolekyler. Men når vi da kjøler ned igjen blandingen, så blir ikke det lenger plass til alle sukkermolekylene som det var plass til før. Så dermed så begynner heller sukkermolekylene å feste seg til denne pinnen. Og da blir de til flotte, fine krystaller, sånn som dette her. Men tror du kanskje han hadde blitt større hvis vi hadde latt han stå i en hel uke? Kanskje det. Kanskje det er noe du kan prøve hjemme?